Panelet presenteres av Akademiet, Mårud Supermix og elektrokjeden Power. Hei og velkommen til panelet! Å, herregud, jeg... Hei og velkommen til panelet! Du skriker hei og velkommen, ja, det det jeg også skulle si. Det også du skulle si, Vegard. Yeah, and welcome to the people, we love you and respect you. Det gjør vi. Erik Solbakken, han programleder for Lego Masters. Det han. Og når man skal nå håndtere over 2 millioner Lego-klosser, da blir det både drama og tår. Ok, bare slipp, slipp alt. Jeg slipper. Nei. Det en veldig krevende oppgave, ja. For de skal bygge alt i en hengende en liten tråd. Det bare en kloss som utgangspunktet. Så derfor så det viktig å finne riktig vektbalans og sånn. Det sliter de med ørnen, som blir flottere og flottere og større og større. Dette fremover. Hvis vi bare skiver litt på den. Hvor det så vidt den bærer, og så går det altså så gærent. Ja, ok, bare slipp, slipp alt. Jeg slipper. Jeg slipper. Åh, fuck. Så det det verste som kan skje i et Lego-studio. Da det gode gamle livet faller i hus. Det tok 8 timer. Ja, det 2 timer igjen. Bortsett fra denne hendelsen, hva det mest dramatiske du har opplevd i Lego Masters? Det jo noen ganger litt større i utlandet, ja. Og når ting raser i utlandet, ja. Som du husker, så det jo gjerne enda mer massivt. Jeg husker en sånn motorsykkel, ja. Som de hadde bygd altså, halvannet år eller ja. I antall timer. Ja. Og når den bare deiser i bakken. The suspension and the engine on this... Åh, oh, der! Oh, der! Der! Oh! What have I done? Det noe litt godt også, hvis du skjønner. Det var Erik Solbakken som pratet om Lego Masters. Altså, jeg må bare si det. Har jeg sett Lego Masters Australia? Har jeg sett Lego Masters Norge? Hvorfor engasjerer Lego så mye? Svar meg. I don't fucking know! Jeg synes ikke Lego gøy engang. Jeg synes det så gøy å se på. The kids love it! Yeah. Men jeg tror på en måte at Lego liksom en worldwide phenomenon. Men altså, alle liksom liker Lego. For alle er innom Lego. Lego liksom a huge part of life, really. Alle har liksom Lego hjemme. Alle har hatt Lego. Alle har lekt med Lego. Alle har bygd Lego. Vi har Lego på hytta, liksom. Ja, hvis du ikke har sett Lego Masters, så handler det om det typ Masterchef med Lego. Altså, det to grupper. Og så får de på en måte, skal de konkurrere i å bygge sånn. Dagens oppgave å bygge Stokkeby i Lego. Dere har 2 timer på dere. Lykke til! Springer hen til Lego. Og legger siste hånden på verket på Nille. Nille-logoen, sånn. Og bare, shit, vinmonopolet der. Savanna med set der. Og så vi rett på. Ja, da hadde jeg vunnet. Er du god på Lego? Jeg kan faktisk si at jeg kreativ og veldig god med Lego. Vokst opp med Lego, har bygd veldig mye Lego. Men du god med Lego eller Duplo? Aldri lekt med Duplo. Nei, du vet at de som legger med Duplo, de de som underbemannet. Ja, så Lego det beste. Og hvis jeg, du hadde vært med på Lego Masters, så sier sånn, vi parer 2 homoer som egentlig ikke kan Lego, du kan jo veldig godt Lego, da tror jeg det hadde blitt krangling. Det hadde blitt krangling. Du hadde blitt rasende på meg, for jeg hadde mest sannsynlig vært det menneske som hadde bygd en motorsykkel, og så bare, oi, jeg rørte den, puff, å nei! Du på en måte, du klarer på en måte å bygge den. Ja, for du så klums i klumsen, ikke sant? Jeg hadde vært sånn pissnervøs og bare satt siste hånd på verken. Vegard pleier ofte å si til meg, det utrolig at du overlever. Og det har han faktisk rett i, fordi... Det det, for jeg bare... En vakker da, så går han rundt med Burberry-kåpa si i Oslo. Og så han sånn, skal vi se, jeg må ringe bare sånn, Anders, bare sånn, dut! En trailer, buff! Enig. Rett på, det og da ligger Morten Hegseth og den Burberry-kåpa nedover Toftesgate, og videre nedover til nedre løkka der, altså. Da håper jeg du legger ut en koselig Instagram-post om meg. Uansett, Lego Masters, det går på TV2, det Erik Solbakken som leder det, og det veldig gøy å se på. Erik Solbakken også aktuell med det nye konseptet på TV2, Megahit! Norges nye megahit, tror jeg. Norges nye megahit, herregud av meg. Det skal gå direkte konkurranse med Maskorama. Så dette kommer til å bli en blodig TV-krig. And I wonder who's gonna win the war. Sitter i studio til Norges nye megahit. Ja. Traveltumnal. Ja, men det ikke fint der? Så fint! Ja, altså, se her skal altså... Her har vi Norges lengste dommerbord. Ja. Det da mentorer, ordentlige artister, som da skal bedømme deltakerne våre. Mm. Deltakerne har jo ikke musikalt bakgrunn, så, men de gjør sitt aller ypperste for å prøve å lage en hit. Og jeg kan røpe såpass at de sinnssykt flinke. Dere går i krig mot Maskorama. Ja. Hva skal dere gjøre for å knuse den nasjonale folkebevegelsen Maskorama? Altså, det å gå i en kamp mot verdens mest populære TV-program. Det noe av det mest tullete, men artigste som finnes. Jeg tror heldigvis det sånn at det går an å se flere TV-programmer på en helg, og jeg tror at dette programmet kommer til å vokse på en, i takt med at det flere gamlinger som driver avdukes. Altså, jo eldre det blir under de maskene, og jo færre det blir ikke Leonardo DiCaprio, det Arvi Uritsen, da... Når prinsesse Ragnhild dukker opp i neste program. Nei, da skal jeg følge med. Ja, faktisk, ja. Det var Erik Solbakken. Det veldig merkelig at jeg har fått for meg at jeg skal si... Ja.
Ja. Svare på alt I et intervju. Du har lyst til å være med litt. Det holder ikke for meg å sitte bak intervjuet. Jeg skal respondere og si. Det helt fantastisk. Beklager for det. Men Norges nye megahit, og så var I alle dager. Dette jo også et konsept. Dette et konsept, og dette jo som Herman Flesvig Vegard, av og med Erik Solbakken. Det han som har funnet på ideen. Det han som programleder. Nei, hva skjer med at folk så glupe? Jeg vet det. Og dette her handler jo om at kjendiser skal da prøve å lage en megahit. Det da Odda, Abu, Pia Tid, Helene Olavsen, fotballfrua Einar Nilsson som med. Og bak dommerbordet så ser vi alt fra liksom musikkprofiler som Christine Danke, det Daniel Kvammen, det Staysman, og så skal de da sitte og stemme, og så det av. Og det går live på TV 2, der de tar over for Skal vi danse, og går I krig mot Maskorama. Hva tror du? Jeg tror absolutt at dette kan bli kjempegøy, det. Ja, det tror jeg også. Ja, det for jeg har hørt, sett noen trailer, sett noen smakebit. Jeg har hørt noen låter, ja, det hørt noen låter, sånn. ingen vet, og man skulle jo tro at måten dette programmet selvfølgelig skal komme seg opp og nikke på, jo rett og slett det at det rett og slett kommer en hit. Rett og slett. At det kommer en som kommer rett opp da på førsteplass på Spotify. Se for meg Helene Olavsen som synger my boobs, okay. Altså, ja. Det var mye sånn musikk, ikke sant? At ja, det er fotballstemning og sånn. Men jeg har også hørt at det rørende øyeblikk her. Altså, det ordentlig gode låter. Ikke bare I kveld skal vi drikke og pule. Og se for at fotballfru synger den der We're coming home. Football's coming home. Det ser du for deg. Det ser jeg for meg. Hvem vinner din lørdag kveld? Maskorama eller Norges nye megahit? Jeg stemmer for Norges nye megahit, altså. Ja, altså, jeg tenker jo på en måte selv at det hadde vært en perfekt springbrett for meg og min artistkarriere. Så jeg tror kanskje at jeg må se på det for å se bare sånn hvordan det går. Sa det til Erik Solbakken. Vegard med neste år. Uansett, han ikke med I år. Lykke til med å gå I krig mot Maskorama. Det kommer til å bli tøft, men hvem vet, kanskje dere klarer det. Bare så du vet at dette mitt internasjonale tegn på Maskorama. Det når vi snakker om Maskorama, så jeg bare sånn her, Maskorama, så jeg sånn. Linnea Myhre sin nye bloggeserie, da vi styrte internett, den klar på VGTV, og der får vi høre litt om hvor beinart det var for Anna Rasmussen, altså mammaen til Michelle, tidlig I bloggekarrieren. Jeg hadde jo ingen sperrer, jeg var jo kjempeliten og litt sånn lost I meg selv. Jeg hadde holdt på med et brydd som egentlig ikke var over, og så var det, og så brukte selvfølgelig det for det det var verdt. Plutselig så var det mye nakenhet. Hvorfor det? Det var det jeg som selgte. Det var det jeg på en måte fikk klikk for da. Men hvorfor følte du at du trengte de klikka? Eller hvorfor var du så... Altså, for min del så handlet det om bekreftelse. Jeg fikk til noe. Jeg har aldri vært skoleflink. Aldri lest en bok. Aldri liksom fått til noe da. Og det å... når du sitter der alene mor med... kids og vite at okay, her har du muligheten til å skape en fremtid for de. Selv om din kjørt, så kan du liksom... Men den ikke kjørt, og jeg ble helt rørt av det I går. Det så... det jo, du jo uten tvil en sinnssykt god mor, og du har jo satt de foran, og det tror jeg de fleste vet at du har gitt de en god fremtid. Det var klippet fra Linnea Myhres nye serie da vi styrte internett, hvor Anna Rasmussen forteller sårt om hvorfor hun gjorde som hun gjorde tidlig I karrieren. Jeg og jeg merker jo med en gang, Vegard, man kan se på det her med ironisk distanse og tenke there's people that are dying, men jeg merker jeg blir veldig nysgjerrig på å se på disse kvinnene samlet rundt et bord med moder Linnea Myhre som sier sånn, men hvorfor følte du det da, at du må ikke klikke? Hvorfor det? Men dette veldig, jeg synes det veldig bra for Anna Rasmussen, for jeg tror hun kommer sikkert til å... Det kom godt ja, men jeg tror hun kommer til å dele mye som folk kanskje ikke visste, liksom. Og det tror jeg tror hun har lengtet etter en plattform hvor hun på en måte kanskje blir tatt seriøst rundt et middagsbord med Trine Grung. absolutt. Men så det kommer til å bli veldig bra. Fordi at jeg tror vi kommer til å høre ganske syke ting fra Anna Rasmussen. For det sketchy greiene som skjedde da hun var fuckings 15-16 år gammel. Da var denne bransjen annerledes, for å si det sånn, så I'm thinking så det veldig fint, some shocking things. Ja, så jeg tenkte at du var jo på en måte et vine-fenomen, disse her var bloggefenomen, og man kan humre og le av det og si at det rosa idioti, men det masse penger I det, det masse som unge mennesker blir utsatt for, som de må gjøre, som de gjør, som de blir utsatt for, som de utsetter andre for. Jeg tenker det kjempeinteressant å se på det her. Det ikke, det skal sies at denne programserien her, det ikke bare sitte rundt et middagbord og gråte og stryke hverandre på armene og si sånn, du en kjempegod mor. Nei, det ikke sånn at alle har vært på Gaza-strid. Men det klart at det jo interessant for folk. Det masse humor inni her også, og det jo kjempegøy. Ja, nettopp. Det jo humor at de sitter her på en måte, alle bloggerne og gauker. Rett og slett, hvem vil vi si, altså jeg tenker sånn, dette her kommer til å funke, da blir det andre sesong, ikke sant? Ikke lov å løpe hytta andre sesong, men Martha Leivestad funket kjempebra. Hvem vil vi si neste sesong? Jeg vil se TCM-en, jeg vil se Ida Wulf, jeg vil se Lars, ikke Lars Vaular, men Lars Tangen,
Altså, det så mange av de gode Emilie Nering, selvfølgelig. Jeg har fire stykker. Anna Edvin, Erika Kvam, Vegard Harm, Sofie Lise. Å, Gud av meg. Det fire personer. Jeg vil se Sofie Lise stryke deg her og si, men alle vet at du var en god mor, Vegard. Ja. Ja. For det vet vi. Men det som greit, hvis jeg blir spurt om å være med deg, så kommer jeg til å bli dypt fornærmet, for at de kommer til å si bare sånn, vil du være med på da vi styrte internett? Da kommer jeg til å si, I'm still steering the internet. I'm still pulling the strings, bitches. Yeah. I'm still ruling the internet. I'm still here. You're still here, og om du med i neste sesong av Da vi styrte internett, det vites ikke, men har du lyst til å binge-watche alt sammen etter å ha sett det første, så kan du logge deg inn på VG+, og se hele greia med en gang. Hvis ikke, så kommer det en etter en, litt etter hvert. Nye førstegangstjenesten i gang, Morten, og det faen meg huge fucking success, og som jeg lo så godt når venninna til Tanja Laila Lise åpna kjeften, og det faen meg en grunn til at jeg ser på det. Liker ikke gutten greia mine? Nei, men alle gutter vil ha jenter som mer feminine enn dem selv. Det jo ingen gutter som liker tøffe jenter. Hva kalt med stemmen? Denne stemmen til romkameraten til Tanja Laila. Hva greia med den? Det at sist man så det, det var Reisen til julestjernen, og det begynner å bli mange år siden. Men du har enda ikke svart på spørsmålet mitt. Hvem du? Jeg heter Sonja. Skal du langt da? Så da tenkte jeg, nå på tide at vi har en flink skuespiller som leverer helt vanlige replikker, men det en annen stemme. Du ler ikke? Nei, jeg tror ikke jeg egentlig har hørt deg le før. Jeg spent på mottagelsen, det. Vi hadde egentlig sesong 1, og så tenkte vi bare, vet du hva, nå har vi muligheten i sesong 2, så gjorde vi det. Så alt vi ikke fikk lov til å gjøre i sesong 1, det ble med i sesong 2. Jeg må bare si at det et eller annet som litt sånn merkelig. Det er vanskelig å sette fingeren på nøyaktig hva det er. Hva da? Der fikk jeg svar på det, ja. Det var stemmen. Herregud, altså. Åh, det så gøy! Jeg binge-watchet sesong 1, og så begynte jeg på sesong 2 og se 3 episoder. Han så jævla legende. He is a genius. He is a person who's... He's our time's flexness. Husk at førstegangstjenesten kommer til å gå ned, liksom, det kommer til å bli på en måte Gen Z sin, eller min generasjon nå, kanskje, men det bare sånn... Det kommer til å bli altså, det som vi ser tilbake på som sånn, det beste comedy-opplegget fra vår for tidligere. Ja, og jeg har jo sagt det før, brandfakker, at jeg ikke liker karakterhumor. Jeg synes ikke det så gøy å sitte på sketsjhumor hvor folk i karakter hele tiden. Kan bare si en ting? Apropos Kongsvik og sånne ting. Dette her synes jeg kjempegøy. Ja, ok. Men skal jeg si bare sånn, første gang siden elsker jeg, men skal jeg si hva jeg synes det morsomste i hele verden som aldri kommer til å slå noen ting? Slapstick-humor? Altså når du tryder? Nei, nei. En serie. Gay memes? Nei. Morsomste i hele verden. Melonas. Enig. Med Pernille Sørensen, Stine Buer og Kristin Davis. Og hvor lenge siden er det sett i en kvinnelig humortrio i Norge? Det er lenge siden, altså. Ja, men det jo kvinner på randen, da. Det sant, men det funker ikke litt. Fra Bergen! Ja, fra Bergen. Ja, nei, men også Melonas er noe av det beste jeg har sett i hele mitt liv. Så vi har sett 1,4 millioner, jeg har allerede sett første episode, eller førstegangstjenesten, sesong 2. Det legendarisk, det blir ikke noe mer, det vi litt lei oss for, men uansett, Herman Flesvig, du Gud, vi tilbyr deg. Nå vi jo, hvis vi ses på kontoret, skal vi legge oss ned og si, vi kysser bakken du går på. Jeg vet ikke. Ja, nå må du rådene. Sverige jo som alle vet smartere enn oss, og en av grunnene til det at de har relansert Ungkaren, Vegard, hvor det så helsikkes mye drama, og en kommentar fikk begret å renne over helt når kvinnene møttes for å prate. Og sen så står min Linda bakom meg. Altså, vanligtvis så gillar jeg normala, smala tjejer, men du är ju som, alltså jag kommer inte ihåg bokstavligen om en mysknubbe eller något sådär äckligt ord, men du är ju fin ändå. Jag födde barn nyss. Alltså hon vet ingenting om mig. Hon vet inte vad jag har varit med om. För att alltså när jag fick barn, då kan jag berätta här, då fick jag en ätstörning och då vägde jag liksom 49 kilo. Jag är en lång tjej. Man ska alltså inte. När någon säger såna kommentarer, alltså det vad har du att säga? Och då kommer jag ihåg att Justina kom fram till mig och då frågade hon, tycker du jag är tjock? Och då jag vill inte ljuga och jag tyckte du var mullig och jag sa inte att det var fel med att vara det. Fast jag har aldrig frågat dig om du tycker att jag är tjock, snälla. Det hade aldrig, jag hade aldrig frågat någon om någon tycker att jag är tjock. Men jag står ju för att jag har sagt att du är mullig för jag tyckte det då. Kan jag få tycka det? Men håll käften. Nej men alltså jag tycker, förlåt Melina, men jag tycker bara du gör saken ännu värre. Du sitter och ser en tjej i ögonen och säger att hon är mullig. Har du med hennes kropp att göra överhuvudtaget? Sverige, jeg elsker deg høyere. Jeg kan forklare det. Du har gitt oss Robin, du har gitt oss Veronica Maggio, du gir oss Ungkaren. Sikkert gitt oss noe annet, jeg vet, søren jeg. Abba. Ja, Abba. Ikea. Ikea, de har gitt oss alt. Og nå, dette her, reality-tv i Sverige er jo legendarisk. Jeg kan ikke si noe når du spør meg om du sikkert er tjukk, så må jeg si at du er mulig. Du er det. Du er mulig. Det så jævlig gøy. Jeg trodde du skulle si forlåt, og så var det sånn der. Og da husker jeg at dere frågade meg om, synes du jo er tjukk? Og da måtte jeg jo ville ikke ljuges.
sier vi. Bare, dette her alle er jo så gøy. Alle ljuger jo. Det her er jo onkeren. Samles, minner meg litt om Andy Cohen som samler housewives. Ja, sitter der og krangler. Kunne tenke meg hvordan, hvordan er det der onkeren? Det så jo ut som onkeren, reunion ja, det episode. Det er typ når kvinner samles for å prate. Det er, altså, oh, ja, det er, ikke herregud. Sant? Og da sitter, jeg kunne tenke meg at hun programleder var litt mer sånn pju, pju, pju. Hun sitter bare litt med kortet. Hun var det på slutten. Nei, hun ja. Sa jo det. Hva har hun med hennes kropp og hun er taget? Sant, det er sant det. Det er kjempebra jobbet av henne. Jeg foreslår det. Nå er vi litt lei av X on the Beach. Vi er litt lei av Paradise Hotel. Vi vil ha noe nytt og annet. Onkeren er et perfekt konsept. Jeg vil ha det tilbake til Norge. Det er for lenge siden Stig Kjos var på TV Norge og sjekket damer. Jeg vil ha det tilbake. Stig Kjos? Husker du ikke Stig Kjos? Nei. Selveste onkeren. Og sønn til Bjørn Kjos. Nei, jeg tror ikke det. Men jeg husker det så godt. Jeg vil ha det tilbake. Dette er onkeren. Takk for meg. Altså, Morten, du vet at jeg synes det er veldig trist når tidligere toppidrettsutøvere mister det helt. Ja, det synes da, ja. Du er forferdelig trist. Ja, jeg blir kjemperedd, og da må jeg dra de opp. Da må jeg dra de opp av graven på en måte. Og min nydelige, gode venn Erik Follestad, han var den jeg skulle dra opp av graven først nå, rett og slett. Og det første vuret var å dra hjem og se litt i kjøleskapet hans, og jeg fikk faens sjokk. Ja, men jeg kødder ikke. Se, du kommer til å få sjokk, du har sett på det. Hva i helvete? Er det? Nei, jeg bare... La meg bare gå inn i kjøleskapet. Hva i alle dager? Hvorfor har du så mye tomatsaus? Er det finhakket? Hva lager dere? Det er fordi Erik lager pasta bolognese sånn cirka hver natt. Ikke hver natt, men jeg lager en del pasta bolognese. Eller... Hver natt? Nei, ikke hver natt da. Og man står han opp på natta? Sånn i 12-draget står han opp, og så er det fullt måltid. Hvis jeg bare skal ha et kjapt måltid på natten, så er det litt nudler og sånn. Helvetes mye! Altså, det er en saus, bernesaus. Rødvinsaus. Enda en rødvinsaus. Dette her. Se på det. De er veldig gode i jommen. Det er det sykeste, altså sånn, det, kjøleskapet og kjøkkenet generelt bare sånn, ja. Hvor mye det var som var tilgjengelig der, liksom. Ja. Det var helt sykt. Walk-in kjøleskap, ja. Lyks, lyks, lyks. Altså, ja, det er godt. Visste du det egentlig at Folle er sånn egentlig mye mer lyks enn oss, man bare holder med Loki og gjør så jævlig fet? Det er derfor jeg er så, vi er så sykt sånn, åh, se på meg! Han er mer sånn, slapp av, jeg bare drar opp til huset mitt i Holmenkollen, jeg har walk-in kjøleskap. Ja, men nei, det, hva er dette her? Dette er en litt miniserie, ikke sant? Som folk ja, kan se. Meg og Folle snakket om det her for en stund tilbake, egentlig. Hvor vi var sånn, ok, men jeg vil ikke at Folle skal falle helt, fra, falle helt av skaftet. Så jeg tenkte bare sånn, ok, jeg skal prøve å videreføre min kunnskap som jeg har fått i Vegard Funk-verden. Så bare, bare hjelpe han litt i gang, rett og slett, med og den, sitt avdanket sportsliv. Ja, og den serien den kan du se rett etter reklamepause. Men jeg må spørre deg, Vegard, hvorfor mente du Folle måtte ta grep? Han er jo en ganske grepa type fra før. Han er jo ikke grepa type. Folle er jo ikke en grepa type i det hele tatt. Han er slapp, han gjør ingenting. Han tar ikke telefon, han jobber altså, så det her er det snakk om, han trener ikke. Han går ikke tur med ungen, altså det er masse ting å ta tak. Det er, masse ting det er en hel jævla liste, for å si det sånn, for at han skal bli bedre. Han er verdens søteste, verdens nydeligste fyr som jeg er veldig, veldig forelsket i. Men det er mye å ta tak i. Jeg beveger meg inn på kjøkkenet etter hvert, og der finner jeg jo altså så mye greier i en skuff at jeg, da ble jeg da ble jeg altså så sjokkert. Når folk teaser mye greier i en skuff, da får jeg lyst til å se. Men jeg har aldri sett så mye ting i en skuff i mitt liv. Har du lyst til å se mye ting i en skuff, så kan du se det etter panelepisoden. Rett etter konkurransen her, så er det da ferdig panelet, og da kan du gå løs på første episode av Vegard som tredje folde. Jeg vet ikke hva det heter da, hva heter det? Egentlig så har vi ikke kalt noen ting. Det er sånn barn som ikke har fått navn på en måte, så vi bare kaller det bare for sånn. Jeg har veldig respekt for folk som sier sånn, jeg må vente til å se hva jeg føler barnet heter. Ja, det er det. Så får de brev i posten fra Norske Stat. Vi har valgt å kalle det Vidar, siden du ikke har klart å bestemme deg. Sær? Ja. Oh, ja. Dette er 3 måneder, tror jeg. Da kan vi glede dere alle med at det nye, lille, bittelille showet Vidar med Vegard og Folle er nå ute. Nå skal vi over til ukas sponsor, og vi skal snakke om chips, og vi skal snakke om Supermix, som vi får lov til å dele ut 2 kasser av hver eneste episode av panelet. Ja, jeg får de fleisen nesten hver eneste uke av panelet. Siste uke var det selveste Herman Flesvig som skjulte seg bak Supermixen, og de som klarte å spå det, det var da Thea Aamodt Hegrenes og Tina Berg Østengen. Gratulerer! Jeg blir veldig nervøs av å se på det der. Klarer du å se hvem som skjuler seg bak denne ukas Supermix, da sender du mail til hh@vg.no. Skal du gi noe hint, eller? Ja. Hintet er stopp bilen, mamma. Det er Paradise-deltakerne. Klarer du å skjønne hvem det er, så sender du en mail til hh@vg.no. Markerer emnefeltet med Supermix og svarer du. Og så blir du kanskje vinneren av 2-1 eske med Supermix. Det er 2 vinnere. Det var det vi hadde denne uka i panelet. Takk for at du så på. Vi er tilbake til neste uke med mer dagsordensettende funksjoner og viktige... Snart er det jul! Jula er her!
Nå den hellige time. Den er her snart nå. Julegrøt, nissene de kommer. Nå har mamma ringt. Og husk å følge med etter reklamen som kommer nå, for da får du hele første episode av Vegard som trener Folle. Og nei, det heter... Vidar. Nei, ikke Vidar, det heter Vegard og Erik og den utrolige reisen. Følg med etter pausen, så ser du det. Ikke pausen, reklamen, søren, høres ut som jeg er på NRK på 80-tallet.